Vi skal gå gjennom disse brevene til menighet nummer 5 og menighet nummer 6 av disse 7 menighetene og disse 7 brevene. Det er to veldig vidt forskjellige menigheter. Den vi skal ha nå, før pausen, det er Sardes. Det er en av de verste menighetene av disse 7. Kanskje kjemper han veldig med Laodikea, men det er en av de verste. Men den vi skal ha etter pausen om Philadelphia, det er en av de beste. Kanskje sammen med Smyrna. Sånn at nå har vi liksom ytterpunktene i dag. Så det får vi ta. Men vi skal starte altså med Sardes noen 100 år før, 500-600 år før menigheten ble stiftet i denne byen Sardes, så bodde verdens rikeste mann der. Rett og slett verdens rikeste mann, han bodde i Sardes. Han skal jeg fortelle litt om etterpå. Men vi skal starte rett på, men aller først skal vi folde hendene, så ber vi. Kjære Jesus, takk for det vi fikk synge sammen. Må det tale til hjertene våre, og la oss finne trøst i det. Og jeg ber videre at du må være tett med hver og en av oss. Åpne ordet ditt, og åpne tanke og hjerte og sinn. Og la denne kvelden bli til fornyelse, og til glede, og til trøst for oss. Amen. Sardes starter på denne måten. Skriv til engelen for menigheten i Sardes. Dette sier han som har de 7 Guds ånder og de 7 stjernene. Og for å finne ut av hva liksom disse tingene betyr, så må vi rett og slett gå til innledningen. Det hadde vi første kvelden, så jeg skal ikke bruke så veldig mye tid på det. Men dette med de 7 Guds ånder og de 7 Guds stjerner, ja, det med de stjernene, det vet vi på en måte, det er godt forklart. Dette med at Jesus har de 7 Guds ånder, det står det ikke mye om i skriften, det prekes ikke så mye over, og vi vet ikke så veldig mye om disse 7 Guds ånder. Men det er 3 bibelvers det står, utenom det vi leser her. Og det vi kan lese er at disse 7 Guds ånder er som ildfakler foran Guds trone. Det er jo en av bibelversene. Det andre er at lammet, altså Jesus, han har mange øyne. Og disse øynene, det er 7 Guds ånder, og at disse de farer utover hele jorden, er sendt utover hele jorden. Så det har altså noe med at han ser, han vet om alt det som skjer og alt det som foregår. Dette med at de 7 stjernene, forklarte han jo tidlig i åpenbaringsboka, det er et bilde på menighetene. En stjerne, det er en menighet, og 7 stjerner, det er de 7 menighetene. Og det betyr rett og slett at Jesus, han er den som gransker, han vet alt, og han har alt i sin hånd. Og beklager at denne her pep litt, rett og slett jeg har glemt å lade den, så jeg må bare slå han av, sånn at han ikke plager oss videre. Sånn, da har vi gjort det. Så det er vel det eneste vi får si om denne innledningen. Jesus presenterer seg som han som vet alt. Og han har kontroll og makten og har alt i sin hånd. Så det får vi ta der. Jeg har lyst til å si litt om Sardes. Det er en meget spesiell by. Her skulle jeg gjerne ha likt å ha en hel byhistorietime. For her er det mye kjekt. Jeg satt og las i dag om Sardes. Men bare for å ta litt grann. Kongebyen er det i denne gamle riket som heter Lydia. Og hvis dere legger merke igjen til kartet der, så ser dere hvor Sardes ligger, og det er rundt der lå dette store riket som heter Lydia.
Og der der var hovedstaden. Og det var jo mange konger der oppe etter tiden, men han mest kjente, han heter kong Krøsus. Kjenner dere det navnet der? Å være en Krøsus er jo blitt et sånt ordtak, ikke sant? Og det betyr at du er styrtrik. Og dere som har lest Donald Duck, og kan deres Donald Duck, verdens rikeste and heter? Onkel Skrue, selvsagt. Han har to store forbilder. Det ene var kong Midas, han fortalte vi om i går, for han var også konge nei der. Den andre, det er kong Krøsus, verdens rikeste mann. Han regjerte fra år 560 til år 546. Det er bare noen få år egentlig, 14 år. Han var født i 596. Men på disse 14 årene som konge så ble han vanvittig rik. Og var rett og slett verdens rikeste mann. Han var den første til å prege mynter med bilder av for seg, sikkert seg selv og sånn. Men før han så var det ikke vanlig, var det ingen som preget myntene med noe motiv. Så han var den første. Han ble, kan vi si, tatt av en som kom og laget det største verdensriket som vi kanskje noensinne har sett. Han het kong Kyros. Og kjenner dere igjen Kyros-navnet? Det er han som erobret Babylon-riket. Da hadde du først hatt Nebukadnesar, og så hadde du hatt flere konger, Darius og diverse. Og så hadde du gått 70 år, og jødefolk hadde vært i fangenskap. Og Daniel hadde vært der gjennom hele tiden. Men så kommer kong Kyros, og så hærtar han. Han er fra områder rundt der han også, fra Media, etter sånn naborike. Og så hærtar han, og så tar han rett og slett kong Krøsus til fange. Han var litt interessert i denne kongen her. Det var ikke vanlig å la dem få leve, men han rett og slett tar kong Krøsus med seg, og lar han få spise ved sitt bord, og etter hvert så okkuperer han Babylon, og der blir jo også Daniel fremdeles nestkommanderende i riket. Den kong Kyros, det er jo han som kaster Daniel i løvehulen. Visste dere at når Daniel var i løvehulen, så var han ca. 85 år gammel? Og det var Kyros som gjorde. Og det var han som slapp jødene fri, sånn at de fikk komme hjem til Jerusalem og bygge tempelet. Og når Kyros har tatt med seg Krøsus, så han får sitte ved kongens bord og spise, og der sitter Daniel også og spiser. Det var bare en tanke som slo meg når vi satt åt middag i dag. Selvsagt, de har jo truffet hverandre. Kong Krøsus, som du leser med onkel Skrue, og Daniel, som du leser i Daniels bok, de har satt og spist middag sammen. Så det var bare en sånn liten morsom greie. Men det er bare en parentes. Det var lenge før vår tid i Sardes og denne menigheten. Når denne menigheten levde litt sånn etter Jesu tid, så var det fremdeles en rik by. Romerne hadde jo verdensmakten, de hadde masse soldater her. Det var en garnisonby, så den var sterk. Og her var det templer og teater og slott og mange kirker. Og i dag er det bare en ruinby. Men vi ser ut av de arkeologiske der at dette, det har vært en meget stor og viktig by. Så da vet dere litt om Sardes. Men nå skal vi lese litt om selve menigheten. Og jeg vet ikke om dere legger merke til det bildet her. Er det noen som har vært der? Ser dere hvor dette bildet er fra? Det er kanskje litt slem som henger med å sende med et sånt bilde, men har noen av dere vært der? Dette er den store, store kirken som de har bygget på nå i flere hundre år, holdt jeg på å si, i Barcelona. La Familia Sagrada. Som de snart begynner å bli ferdig med. Og der var jeg innom nå i høst. Det der bildet har ikke jeg tatt, men sånn ser du. Det er så storslått. Arkitektkunsten er jo fantastisk. Det er imponerende. Og det er lys, og det er farger. Og så har jeg liksom tenkt det at jo større ytre prakt vi velger å liksom bruke penger på, kanskje noe av livet innvendig dør. Hvis det ytre blir mer og mer viktig.
I alle fall så tenkte jeg at og, når jeg gikk der og hørte på disse guidingene greiene, så nevnte de ikke Jesu navn en gang. De nevnte ikke at det var en kristen kirke en gang. De kalte det for tempel. De kalte det tempel for alle folkeslag og for alle religioner. Og så ble det veldig kvasireligiøst. Og jeg gikk og tenkte, du verden, her går alle og er styggelig imponert. Og så er det et innhold som har forsvunnet ut. Og når jeg da skulle forberede denne bibeltimen om denne menigheten, som har navn av å leve, men er død, da tenkte jeg at jeg da skal finne den mest glorifiserte kirken jeg vet om, og det er La Familia Sagrada. Men kanskje er det litt dumt at jeg trekker den fram, men la det stå som en sånn illustrasjon. Jesus sier til Sardes-menigheten, «Jeg vet om dine gjerninger, at du har navn av at du lever, men du er død.» Altså det er en kort setning, men den sier liksom, den gir en definisjon, og den liksom bare forteller hvordan ting er. Og av og til så tror jeg det er en Jesu kjærlighet å bare si sannheten til oss. Og her pakker han det ikke inn, her er det rett og slett, sånn er det. Når det står her at jeg vet om dine gjerninger, så er det jeg sagt tidligere til noen menigheter, til Efesus og Thyatira. Der er det positivt ment. Men til Sardes her, så er det nok negativt ment. Og dette med at du har navn av å leve, det betyr vel gjerne at både de selv så på seg selv som en svært levende og åndsrik menighet, og kanskje folk rundt var imponert over deres fantastiske kristenliv og menighetsliv, så har kanskje vært noen imponerende gjerninger. Det har vært storslott, mange kirker var det jo denne byen, kanskje masse nådegaver i funksjon, og dette her har vært bra. Men så er det bare det at nesten alle av dem, ikke alle, men nesten alle, og likevel manglet liv i Gud. De hadde falt fra, og de hadde falt fra uten å vite det selv. For nesten alle trodde at de var frelst uten å være det. Nesten alle på en måte regnet seg selv som kristne. Men så hadde de, som det står litt lengre ute, sølt til klærne sine, og det er et sånt uttrykk på at de har begynt å slutte fred med synden og forsvare den, og likevel så er det greit å være kristen. Der tror jeg vi er langt inne i vår kristenhet i dag, hvor du kan være kristen og ha frelsesvisshet og være trygg på at du kommer til himmelen, og likevel så har du sluttet fred med så mye verden og så mye av det syndige, fordi at det er jo alt er godtatt og alt er fint, og Gud støtter alle valg, og så har vi dette her at ja, det er frelse uten fortapelse, det er frelse, det er tilgivelse uten omvendelse. Og så har man en frelsesvisshet og et navn av å leve, og så er det likevel noe dødt der. Efesus, bare for å gå litt gjennom disse menighetene, var jo levende. Men de var i ferd med å dø, de hadde forlatt sin første kjærlighet, og så prater Jesus med dem om det. Smyrna, der var det jo ikke noe galt, så der får de bare ros. Pergamum, de er levende, men de var også nær ved å dø, fordi at det var kommet vranglærere inn i medlemsmassen, og så begynte dette å spre om seg som en sånn gjær i en gjærbakst. Og Thyatira, som vi hadde om i går, var jo levende, veldig levende. Men det var noen ledere der som begynte å lede dem vill, og så ville nok det føre til døden etter hvert. Men Thyatira er jo også en fantastisk menighet. Men så kommer du til Sardes. Og det er første gang du får høre at her er livet borte. Alle de andre så var det forskjellige grader av at her vil dere dø, det åndelige dø hvis dere ikke gjør noe. Men i Sardes så var døden allerede kommet, sånn åndelig sett. Og jeg lurer på om ikke det er noen definisjoner av en åndelig død. Nettopp det at vi legger vekt på det ytre, i stedet for på det indre. Jesus selv sier jo det om menneskene og gudsfolket der i Jødeland, at vi legger vekt på det ytre, men Gud ser på hjertet. Og sånn blir det veldig lett. Når det hjertet forsvinner ut, så blir det viktigere for oss med det ytre. Og sammen med det så forsvarer man gjerne noe synd i livet.
Alle andre gjør det jo, og så videre, og så videre. Og så endrer man kanskje litt på Guds ord, og så er man allikevel rik og fornøyd i sitt kristenliv. Ja, ikke sant? Du har den her litt blindheten, som i Sardes var ganske alvorlig. Og det er noe tankevekkende med det når vi nå snakker om en sånn type menighet. Så må vi si det at jo, det går faktisk an. Det går an å være en kristen og mene at man er det, og allikevel ikke være det. Det går faktisk an. Jeg må spørre meg selv, hvordan er det med mitt trosliv? Hvordan er det med mitt forhold til Jesus? I møte med en sånn tekst så må jeg spørre meg selv. For det er viktig. Når jeg slo opp i denne boka som Øyvind Andersen har skrevet om disse brevene, så nevner han i forbindelse med denne menigheten av forskjellen på det at vår tro er født av kjøds vilje, at vi har bestemt oss og liksom styrer på og litt lovisk og sånn, eller om vår tro er født av Gud. Og da nevner han jo dette her med Johannes 1,12, men alle dem som tok imot ham, og så kjenner dere sikkert verset, de gav en rett til å bli Guds barn, de som tror på hans navn, og så fortsetter setningen der, de er ikke født av kjøds vilje, eller noe sånt det står, ikke sant? Men de er født av Gud. De som tar imot Jesus, de er født av Gud, og ikke av kjøds vilje. Men så kan det sikkert være noe kristendom som er rett og slett født ut av vår vilje, og så er det ikke i det at vi har tatt imot Jesus og Jesu frelsesverket. I 2. Korinterbrev så er denne oppfordringen her, ransak dere selv om dere er i troen, prøv dere selv, eller kjenner dere ikke dere selv at Kristus Jesus er i dere. Så her har han en oppfordring, også Paulus, til en kristen menighet, om å rett og slett være litt bevisst og tenke litt på seg selv og ransake om hvordan er gudsforholdet mitt. Når han skriver til Timoteus, så skriver han om noen at de bare har skinn av gudsfrykt, men de fornekter gudsfryktens kraft. De står sannheten imot. Det er jo en forklaring på denne litt utenpå klistret av gudsfrykten. Det er at de står sannheten imot. Det var egentlig bare de to tingene som jeg hadde lyst til å streke under her. Et skinn av gudsfrykt står sannheten imot. Og det sier det forteller oss noe. Og Jesus i oss, det er mye av det samme som Guds ordet i oss. Men her må jeg også få lov til å si noe. Fordi at når vi møter en sånn tekst, hva er det som skjer da? Jo, det som veldig ofte skjer er at de som er levende, de som lever med sin Gud, de blir bekymret. Og så blir de litt redd. Og så blir det er jo de som vanligvis ransaker seg. De som egentlig ikke trenger det, vi misforstår meg rett. Men det at de ransaker seg selv, er med å holde dem bevart. Fordi at de er bekymret for sin sjel. Frelsen er viktig for dem. Akkurat som du plasserer dyrebare smykker inn i en safe, så verner de om sitt trosliv. Fordi de er så redde for å miste Jesus, de er redde for å miste det evige livet, redde for å miste nåden, syndsforlatelsen. De som ransaker seg selv, det er stort sett de som allerede er levende. For det ligger i dem at dette vil jeg bevare. Men de døde, som virkelig skulle ha ransaket seg, de gjør sjelden det. Og det er vel kanskje derfor de har dødd ut også, fordi at denne her bekymringen for deres egen sjel, den forsvant ut. Fikk kanskje en falsk sånn frelsesvisshet, og så var ikke synden så farlig lenger, og så var det ikke så viktig å lese Guds ord, og i alle fall så kan vi vri og vende litt på det, og så går vi allikevel til himmelen, og så forsvant litt denne her nøden for sin sjel. De som egentlig burde ha ransaket seg, er dem som ikke gjør det. Og dem som på en måte lever, de gjør dette. Og kanskje er de ofte bekymret uten grunn.
For derfor veldig ofte så ser vi på vår egen svakhet. Og så tenker vi at det skulle ha vært så mye bedre. Og så kan vi komme litt inn i tvil og anfektelse. Og så er det derfor vi må innatt til nåden og finne trøst. Vi skal lese litt videre. Jesus sier til denne menigheten, «Våkn opp og styrk det andre som var i ferd med å dø, for jeg har ikke funnet dine gjerninger fullkomne for min Gud. Husk derfor hvordan du har mottatt og hørt. Hold fast på det og omvend deg. Dersom du ikke våker, skal jeg komme som en tyv, og du skal slett ikke vite hvilken time jeg kommer over deg.» Er ikke det veldig godt å lese her at Jesus elsker Sardes? Han døde for Sardes. De er umistelige for Jesus. Og han kaller på dem og sier, våkn opp. Det er ikke en menighet han er så, skal vi si, innbydende til, som han her er til Sardes. Og jeg synes det er kjekt å se inn i Guds nådehjerte, til og med overfor dem som har dødd vekk ifra ham. Han kaller dem tilbake. Og det skal du ta med deg ifra denne. Det å omvende seg, det er den eneste måten, det er det eneste som gjør levende. Finnes ikke noen annen måte å bli levende på enn å vende om igjen ifra sine synder og til Gud. Finnes ikke en annen måte. Du går ikke og søker en bygning eller et sted eller begynner med gjerninger og botsøvelser. Du kommer inn i nåden. Det er eneste måten å bli levende på åndelig sett hos Gud. Det er bare omvendelse som kan gjøre gjerningene fullkomne eller gjerningene gode. Altså, jeg vet om dine gjerninger. Det er bare omvendelsen som kan gjøre gjerningene gode. Og så skal du legge merke til, hvis du plukker ut disse stikkordene, ser du hvor mange uttrykk han bruker for å innby dem? Våkn opp, sier han. Styrk. Husk. Motta. Hør. Hold fast. Omvend deg og våk. Det er ikke en menighet som får en sånn ramsing opp med stadige kan vi si, innbydelser. Jesus ønsker av hjertet å frelse alle de døde i Sardes. Det er en hjerteinnstilling som du og jeg må ha overfor Sardes. Overfor mennesker i Sardes. Når vi møter de frafallne, så må du og jeg ha samme sinnelag. Samme kjærlighet. Samme innbydelse. Hardhjertethet hører aldri hjemme noe sted i Guds rike. Bare det å fornye og oppbygge og frelse og gi nåde og lede inn igjen til Jesus. Og disse trenger det. Og de trenger deg og meg, så de kan få komme tilbake igjen. Jesus brukte her Johannes på å sende brev. Jesus bruker deg for å nå de som er rundt oss. Når det står her, styrk det som er i ferd med å dø, så gjør man rett og slett det med å huske hvordan man en gang mottok og hørte. Det er litt av det samme som Efesus fikk høre. Husk hva du er falt fra, altså vend tilbake til den første kjærlighet. Og det er noe av det samme uttrykket her. Husk på hvordan det var i starten. I går hadde vi Tyatira, der sa han til dem, dere er enda bedre nå enn dere var i starten. Men her, dere må tilbake igjen til starten. Det er rett og slett evnen til å høre sannheten, høre Guds ord. Rett og slett det med en omvendelse å gjøre. Og det er rett og slett kanskje noe som kan smerte, det er vanskelig for hjertet. Dette, det er litt ydmykende, det å bekjenne for Gud og for seg selv og for andre, det er vanskelig. Og så møter man Guds ordet. Her for i dagen så ble jeg minnet om dette verset. Hvor Gud bor. Han bor hos dem som er knust og nedbøyd i ånden.
og så vil han gjøre levende. De nedbøydes ånd skal gjøres levende. De knuste hjerter skal gjøres levende. Og så bor Gud i det skrøpelige, i det svake, i det foraktede og i det svake. Slik at til og med Paulus sier at jeg fikk høre min nåde er nok. Og så begynte han å rose seg av sin skrøpelighet. For at det er der Gud bor. Dette verset følger jo på for så vidt. Den jeg vil se til, det er den elendige, den som har en nedbrutt ånd og er forferdet over mitt ord. Her har du Sardes. Tenk om Sardes kunne komme inn i dette, men det er den jeg vil se til. Og det er det han ber dem. Hør hva ånden sier til menigheten, og så er det da dem jeg vil se til. Han sier til denne menigheten at han skal komme som en tyv, og det betyr jo egentlig at han kommer litt uventet. Det er ikke det at Jesus kommer for å stjele, det er ikke på den måten han kommer som en tyv. Men det er sånn med tyver at de prøver å komme når du ikke venter det, og ikke er forberedt. I alle fall hadde jeg gjort det hvis jeg skulle vært tyv. Da hadde jeg valgt når folk ikke var hjemme, eller sov. Ikke sant? Det er taktikken hvis jeg skal være tyv. Og sånn er det er her ment at Jesus kommer ikke for å stjele, men han kommer overraskende. Han kommer når folk ikke venter det, og ser det eller tenker på det. Og sånn er det med de som er døde, eller som ikke våker og ikke er beredt og ikke... Ja, men sånn er det ikke med de levende. For de levende kommer ikke Jesus som en tyv, han kommer ikke overraskende. For hva står det om dem? Jo, det står at de våker. Det står at de er rede. Det står at de venter. Han skal komme og hente de som venter på ham, står det vel et sted. Og det er en helt annen innstilling. De som venter, der kommer ikke Jesus overraskende. Nå skal dere legge merke til i denne teksten her at det er, og dette er en litt sånn rar sak, det er de som allerede var åndelig døde, som skal omvende seg, og som skal våkne opp. Og det er for så vidt ikke så rart. Det forstår vi. Men det er da også de døde som skal styrke de som holder på å dø. Legger du merke til det? Det er de frafallende som skal styrke de som holder på å falle fra. Det er deres ansvar å gjøre det. Vi tenker jo ofte at det er kun de levende, åndelig levende, som har ansvar for de som holder på å dø. Og det er sant, det har vi. Men det er bare det med at de som holder på å dø, de har sluttet å høre på de levende. For lenge siden, det er derfor de holder på å dø. Det er jo ikke det at de levende har sluttet å prøve å nå dem, det er bare at de har sluttet å høre på dem. Og det Jesus her sier, er at det er jo dere som er døde, som forfører dem som holder på å dø. Og derfor er det også deres ansvar å lede dem tilbake til livet. Og det gjør dere ved å vende om. Dere må vende om, for da vil dere også være til hjelp for dem som holder på å falle fra. For de har allerede sluttet å høre på de levende. Forstår dere poenget? Det er faktisk den frafallende har et ansvar for andres evige liv. Fordi at de leder andre feil vei. Og det er et voldsomt ansvar. Jesus sier det er bedre at man får en kvernstein rundt halsen og kaster i havet enn å føre en sjel vill. En av de minste. Og da må de frafallende få høre at de har dette sjelsansvaret. Og så må de vende om. For sin egen skyld, men også for de andres skyld. Men du har noen få navn i Sardes som ikke har sølt i klærne sine. De skal gå med meg i hvite klær, for de er verdige til det. Det er faktisk enda noen levende kristne i denne Sardes-menigheten.
som ikke levde i skjulte synder. De elsket Jesus, de var gjenfødte. De får egentlig bare skryt. De er verdige til det, står det. Og så står det ikke noe om dem sånn av utfordrende sagt. Legg merke til, de blir ikke bedt om å vende om. For de har sikkert prøvd å tale til rette. Men de har ikke makta og myndigheten. De er så i mindretall. Og de har liksom ikke mulighet til å gjøre noe. Det eneste de får er en visshet. Og de får en bekreftelse. Og de får høre at de er verdige. Og det skal du også ta med deg. Som vi snakket om med Thyatira i går. Jesus pålegger ikke dem noen som lever i forholdet til han, og som ikke har mulighet til å gjøre noe med de svake sider som man kanskje kjenner på. De har hvite klær, det peker på frelsen og nåden. Til slutt så er det jo disse setningene her, den som seirer skal på samme vis bli kledd i hvite klær. Jeg skal så visst ikke utslette hans navn av livets bok, og jeg vil kjennes ved hans navn for min far og for hans engler. Og den som har øre, han hører hva ånden sier til menighetene. Nå skal vi bare gå veldig fort gjennom et par av disse uttrykkene. Legg merke til at her blir det å seire, det er det samme som å vende om fra synden. Det hadde vært i hvert eneste brev. Det er å leve i nåden. Det er å holde fast på det de har hørt og mottatt. Og så skal de få det samme. Legg merke til det står på samme vis. De han her kaller til omvendelse, de skal få det på samme vis som de få som ennå var levende. De hvite klær, det er jo et godt kjent bilde i Bibelen på det å få kle seg i nåden, kle seg i Jesus soning. Og så står det her om dette med livets bok. Kanskje ble det skrevet inn der en gang. Kanskje har de stått der en stund. Men nå er også disse navnene utslettet. Og så vil Jesus gjerne skrive dem inn igjen i livets bok. Dette her med at det står at han vil kjennes ved våres navn. Det der å kjennes ved, det er jo egentlig et sånt uttrykk som jeg er for oppvokst med, at da er det ikke bare det at du liksom, ok, han er vennen min, ok, bli med da sånn, men stå langt der borte, og så bare så vidt at du er med. Det er ikke det som ligger i det uttrykket å kjennes med, men det å kjennes med, det betyr liksom noe med det, en veldig anerkjennelse. Det har med stolthet å gjøre. Altså, Jesus bruker et stolthetsuttrykk overfor de frelste. Disse kjennes han ved. Foran Gud så er det noe anerkjennende og gledelig og stolt når du kommer fram. Og for englene, man ser nesten for seg at hvis disse i himmelen samtaler, Faderen og Sønnen og Den hellige ånd og englene, og så prater de kanskje om deg, så står Jesus der og sier yes. Er ikke det en fin tanke? Han kjennes ved ditt navn framfor Faderen og Sønnen. Der har jeg lyst å være. Ja, den som seirer, den som har øre å høre med. Her har vi en sånn stikkordliste fra disse brevene som vi har gått igjennom. Hva Jesus roser og hva Jesus ser etter. Kan ikke du ta dette med deg inn i livet ditt? Dette er det han ser, han roser. Og i motsatt fall, så når han kaller til omvendelse, så er det, har han pekt på det med loviskhet og åndelig stolthet. Han har pekt på dette med å gjøre opp med vranglæren i menigheten. Han har pekt på det å ikke tåle lederne når de faller ifra. Og så peker han på veien, høre og ta imot Guds ord. Så det får være oppfordring til oss, for Jesus skriver faktisk ikke brev bare til dem, men han skriver til oss alle som har ører. Og da får vi prøve å ta det også med inn i våres liv. Vi folder hendene. Kjære himmelske far, takk også for dette brevet til Sardes, som ikke er så kjekt å lese om, og som er litt skremmende å lese om.
Og så tenker vi at, kjære Jesus, gi oss å ikke være der. Og jeg har lyst til å be som salmisten, Herre, at du må ransake mine veier. Du må kjenne hjertet. Og hvis du ser at jeg går på fortapelsens vei, så er det du som må lede meg på evighetens vei. For det er ikke alltid at jeg klarer å se og vurdere det selv. Hjelp oss alle sammen, Herre, og led oss på evighetens vei. Og er det noen i vår nærhet som er i ferd med å forlate deg, kanskje du kunne sende oss litt inn i deres liv til å gi et lite ord. Må du frelse og bevare alle våre og alle her. Amen.